Nå skal vi jobbe litt med brøkdelen av et tall. Vi har så langt sett på brøkregning, og hvordan vi bruker ulike regneregler når vi regner med brøk. Nå skal vi se litt hva vi kan bruke brøk til. Det kan vi blant annet bruke ved å finne brøkdelen av et tall, og det gjør vi ved å multiplisere eller gange brøken med tallet. Så hvis vi skal finne 3/5 av 150 kroner, som jeg har skrevet her, så må vi da ta 3/5 og gange med 150, og da får vi at det er lik 90 kroner. Ikke verre enn det. 3/5 ganger 150 er lik 90. Vi skal se på et litt mer detaljert eksempel, som vi har her. Vi kan tenke oss at Per og Pål deler en jobb og jobber sammen og skal dele lønna mellom seg. Og en uke så arbeider Per 2 og Pål 3 og får da til sammen utbetalt 3300 kroner. Og så er spørsmålet hvordan skal de dele lønna mellom seg? Og det kan vi gjøre ved å tenke på den måten her. Vi ser at Per og Pål har jobba 5 totalt. Av de 5 så har Per jobba 2 og Pål har jobba 3. Det vil si at Per har jobba 2/5 av dagene, og Pål har jobba 3/5 av arbeidsdagene. Og da kan vi sette opp 2 for å finne ut hvor mye Per og Pål skal ha i lønn hver seg. Så Per, han har jobba 2 av de 5 altså 2/5, og hvis vi ganger det med 3300, så blir det brøkdelen som Per skal ha. Og når vi regner ut det, så ser vi at det blir 1320 kroner som Per skal ha. På samme måte så har vi Pål. Han har jobba 3 av de 5. Og da når vi ganger det med lønna de fikk utbetalt for alle de 5, så finner vi at Pål, han skal ha 1980 kroner utbetalt. Da har vi sett på et par eksempler på hvordan vi kan bruke brøk til å finne brøkdelen av et tall. Lykke til med oppgavene!